Vi hadde bare litt rockmusikk. Det er mamma. Hallo. Si på litt. Vi er på vei hen til Wenche og Harald. Fra Ann-Kristin og de. Det er mye sol her. Det var sola. Hvis du trykker ned en gang, så stopper du å filme. Og så, hvis du igjen trykker en gang til, så starter den å filme igjen. Hvilken? Hvilken ned? Den lille knappen. Sånn. Nå var sola slutt. Bløyt på skjermen, eller? Hæ? Du ser ut som det er bløyt, se da. Ja, det gjør det. Kanskje du går helt nærmere. Jeg skal liksom ikke filme.